Velkommen til verdens første kamp i videobrillefotball. Det vi skal gjøre i dag å spille en fotballkamp. Dere skal da bli utstyrt med videobriller. Ja. Kort forklart, når jeg tar på meg brillene, så ser jeg nå gjennom et kamera i taket her oppe. Så jeg ser rett og slett i fugleperspektiv litt som gammeldags videospill egentlig, tanken i hvert fall. Vi har jo selvsagt med dommer, Ole Herman Borgan. Hei, hei. Velkommen, Ole Herman. Takk, takk. Velkommen. Du skal få lov til å ta på deg en brille med en gang, for du skal også ha briller i dag. Ja, ja. Du, hvordan hvordan ser dette ut? Dette ser dårlig. Ja. Ser veldig dårlig. Det sånn du pleier egentlig dette her, altså. Det sånn du pleier, ja. Du, bare et lite spørsmål. Hvis du skulle komme til å dele ut kort, du helt sikker på at du kommer til å kjenne igjen fargen på kortet? Nei, så det kortet jeg drar opp, det gjelder. Det det som gjelder? Det gjelder. Ja, greit. Ja, ja. Greit. Brille til deg, for å bare justere. Så god. Det viktig å ha de litt, så de ikke faller av. Det noen bak meg her, ikke noe som ser ut som de i ferd med å gå på meg. Jeg har nok med å gå, ja. Den fotballen tror jeg ble helt sekundær. Ok, gutta! Du må ta av senteret, da. Bare klinte. Ja, kom igjen. Bra. Jeg er fri foran mål nå snart. Er det noen på løp der, eller? Jeg er langs kanten. Bra! Og der. Er det innkast? Ja. Ja, hvem har stuttet meg her nå? Hvem det her? Hvem som han markerer her nå? Ja, du er der, ja. Du er Sandefyr, ja. Ja, en som har hektet seg på meg her nå. Dette jo feil. Var det kast? Er det ikke rett i mål, da? Nei, keepers. Må du gå på han? Det Philips, var det! Må vi klarere? Kom igjen, da! Forsvarsspillet, keeper! Ut av keeper! Må jo skyte, da! Nei! Skyte, da! Få den ballen vekk! Sånn, ja. Nå. Jeg tror vi alene med keeper! Spill til høyre! Hvor han da? Der han! Hei! Inn og hente ball. Jeg klarerte. Hvor jeg da? Ja, hvor jeg nå? Ja, Borgan, du ute du nå, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja! Jeg får det! Da var det! Ja! Ja da! Hvor dere nå? Få feire her, da! Feire om du tar! Hvor der, ja! Yes, du knedde på deg! Altså, er det noen som blir sjøsyk? Jeg blir så slightly kvalm. Eller ikke slightly, eller... Å, nå har vi muligheten! Kom igjen! Han har gått. Det kast rett i mål. Hele ballen er ikke inne. Sett ned ballen, Daniel! Ja, nå er det mål! Skyt den, da! Skyt den i mål! Få den! Ta ballen, da! Det ligger jo på streken! Hele ballen er ikke inne. Ut med den! Bra! Rett opp! Nå kontrer vi. Borgan med Vasa. Ja! Ja, skyt, skyt, skyt! Skyt, da! Faen, da. Ja! Nei! Da kampen i gang. Oi, faen. Sett den inn, da! Sett den inn, da! Nei! Herregud, det tre mann for å mål! Der det pausa. Kan vi ta oss den? Ja, vi kan det. Føler man at man har kontroll på ballen, så er det bare å skyte, tror jeg. For det et skudd på mål der, det går inn. 2-0, strålende. Jeg synes, altså, keeper. Hæ? Jeg liker dette her, altså. Kom igjen, gutta. Ja! Kom igjen, da! Jeg går! Hvor faen ballen, da? Få foran her, da! Alt der ballen, den fortsatt der. Den på midten enda. Oi, det godt skudd. Det synd, gutta. Det godt skudd. Og... Arun! Rett opp! Nå er det klinge! Nei, få opp, da! Nei!
Ja! Er det mål? Ja! Her, en, to, tre. Straffe. Oi, ja! Nei, hva det du driver med? Du holder, holder sånn. Holding. Jeg tar gjerne straffen. Mats, holder. Du jo, altså, dommer som dømmer det holding, det har ikke slutt skjedd. Slutt på syt, gutta. Hei, det er straffe her. Han har fått kort, men jeg vet ikke farven. Men det. Ok, ja, det er interessant å vite forresten. Men det gjør ikke vi heller. Nei, det er samme. Ok, hvor er ballen, Borgan? Det vet jeg ikke. Se, hva snakker du? Der er ballen. Hold kjeft nå, gutter. Ja, dommeren. Ja! Helvete! Ja, få den inn her igjen da. Denne veien her. Her. Skyte. Der var du, ja. Ja. Skyte. Der, ja! Oi, den sitter. Ja! Hvem er det, ja? Sett den i morgen, sett den i morgen. Jeg vet ikke hvor jeg er. Ja! Jeg tar nå! Få den ut, da! Ut! Du er... Her? Hvor er ballen, da? Er det scoring? Nydelig, gutta! Ja, da! Ei. Takk for kampen, gutta. Takk, takk. Der, takk for kampen. Takk for kampen. Takk for kampen.